Samme år, i 1857, ble Henrik Ibsen ansatt som sceneinstruktør og artistisk direktør ved det nystiftede Norske Teater i Kristiania. Ideen med et norsk teater møtte ikke bare begeistring i hovedstaden. Særlig støtende var det at så mange av skuespillerne i Møllergaten snakket den simple østlandsdialekten. Teatret lå i et alt annet enn fornemt strøk, med tvilsomme bevertningssteder og fulle folk. Det ble også drevet hestehandel og annen såkalt tarvelig forretning. Som sceneinstruktør ble Henrik Ibsen nådig omtalt i pressen. Men om hans nye stykke, Hærmennene på Helgeland, skriver Kristiania-Posten. Herr Ibsen er som dramatisk forfatter en stor ubetydelighet, om hvem nasjonen ikke med noen varme kan plante et beskyttende hegn. En annen avis kaller ham en liten dikter. Teatergjengerne i Kristiania hadde mer sans for lette komedier og syngespill enn for tragedier. Allerede etter én sesong tårnet vanskelighetene seg opp. Han og Susanna hadde stiftet familie og fått sønnen Sigurd. Men økonomien var elendig, både privat og på teatret. Ved et teater vender man seg til at blive praktisk. Man vender seg til at innrømme forholdende makt, og midlertidig oppgive den høyere fordring, når det absolutt må så være. Det tok 5 år før han ga ut noe nytt skuespill. Teaterstrevet er for en dikter en daglig gjentagen fosterfordrivelse. Våren 1862 gikk teatret i Møllergaten konkurs. Henrik Ibsen og hele personalet ble sagt opp. I desember samme år ble Kjærlighetens komedie utgitt. Diktet vakte en storm av uvilje. Man blandede mine personlige forhold inn i diskusjonene, og jeg tapte meget i det alminnelige omdømmet. Den eneste som den gang billigede boken var min kone. Så lystes jeg da i bann. Alle var imot meg.